Det en bedrøvelig første omgang satte Rosenborg inn sin spennende nykommer. Ganeseren Robert Boateng, som kom inn for Mini, gjorde sakene sin virkelig bra. Etter en del klabb og bab var det Harald Martin Brattbakk som er redusert til 1-2. Boateng er utrolig hurtig, har en eminent teknikk og fikk virkelig vissa fram på Bislett i går. 23-åringen ble kåret til beste unge spiller i Ghana i fjor. Og midt i andre omgang fikk han virkelig visst alle sine gode egenskaper. Han får ballen ut på kanten, kikker opp og slår en fin tunnel og bruker en utrolig hurtighet, raser gjennom Santos-forsvaret og setter ballen elegant i mål og utligner til 2-2 som ble sluttresultatet. Boateng kan bli en publikumsyndling på Lerkendal hvis Rosenborg velger å kjøpe den. Og vi sier som Nils Arne Eggen etter kampen, very good match, I believe you will be a trønder. Med en sjelden god teknikk har Robert Boateng imponert ledelsen i Rosenborg. Og bare etter 3 dagers prøvespill er assistenttrener Trond Solli ikke i tvil. Ja, vi er veldig godt fornøyd med han, og vi vil gjerne kjøpe han. Så enkelt er det? Det er veldig enkelt. Boateng ble i fjor kåret til beste unge spiller i Ghana, og spås en stor fremtid. Selv om 23-åringen med en bror bosatt i Rakkestad er ønsket av Ajax, er det i Rosenborg han vil spille. I like the club, yeah. And the trainer? Yeah.